Det har vært mye frem og tilbake for bråkebøttene Sandra og Christian etter at de kom tilbake fra X on the Beach. Ja, og nå får vi vite bakgrunnen for i hvert fall en av de mange offentlige kranglene de har hatt. Vi har bestemt oss for å kalle dagens konkurranse for X Games, så bare let the game begin. Da er det eggekastekonkurransen. Da har vi tre egg hver. Og så er det om å gjøre å knuse minst av de tre eggene. Så vi kaster jo egg, og de knuser jo ikke. Så liksom, Pierre kaster i alt han kan, og da begynte å knuse, ikke sant? Og han begynte å kødde og kaste egg, men ikke fulgte meg og sånn. Vi kom på at sisteplassen, det er liksom sånn, gå rundt i Oslo og drite seg ut foran folk. Altså bare sånn, spørre her, Halla, hva skjer? Har du lyst til å bli med hjem til meg og knuse? Et eller annet sånt nå. Helvete, hvor fine blomster det var her. Den andre plassen, det var jo på en måte det med å legge ut et innlegg. Den vant jo jeg. Da var det å legge ut et innlegg av en eller annen random jente vi fant på min telefon fra gammelt av. Jeg ser det her, jeg bare, hva faen er det han har lagt ut? Jeg visste jo ikke at det var noen konkurranse, så jeg ringer meg igjen. Du skjønner. Ja, unnskyld, det var ikke meningen. Folk begynte å sende meg meldinger og sånn, for jeg så jo alle de meldingene før jeg så at han hadde lagt ut det. Alle bare, er det slutt? Jeg bare, hæ, hvorfor får jeg så jævlig mye? Det ploppet inn seriøst om 40 meldinger, liksom. Det var den verste premien å få for meg, da. Da bare venter på telefon fra meg, liksom. Og blir jeg sinnet, så blir jeg sinnet. Da klikker det.